I et fremmed land levde det en gang for lenge siden et folk som ble kalt målboende. Målboende var sindige og kloke mennesker som så lys på livet. De mente selv at de var bedre enn de fleste andre folk der i landet. Ikke så svært langt fra målboendes by lå landets hovedstad, men det var sjelden de reiste til storstaden, som de sa. Det kom så mange nymotens ting derfra, og det gjorde målboende usikre, for de hadde nå alltid gjort tingene på sin egen måte, og det ville de fortsette med. Omkring målboendes landsby var det skoger og marker. På noen av dem var det korn som de malte til mel på møllen. Og på andre marker var det gress til sauer, geiter, kuer og hester. Byen hadde også sin egen smed som laget alle de jernvarene målboende skulle ha. Det var ikke bare nye sko til hesten smeden kunne lage. Hvis målboende fikk tannverk, gikk de også til smeden som trakk den vonde tannen. I mange år hadde de en gang i uken holdt markedsdag på den store plassen midt i byen. Og nettopp i dag er den dagen i uken hvor målboende pleier å holde markedsdag. Og som dere vet, så er målboende noen riktig vanemennesker. De gjør alltid som de pleier å gjøre, og denne dagen er intet unntak. Målboende er samlet for å kjøpe eller selge, eller kanskje bare for å få en hyggelig prat med gamle venner på torget. La oss se hva man kan kjøpe på torget. Pølser av beste slag. Kålhoder, både røde og hvite. Og sannelig kan man ikke få gulrøtter også. Der er treskomannen med de hjemmelagde treskoene. Og her er en kone med leirkrukker. Og fiskekonen med fersk fisk. Man tror hva det er i den sekken. Røde epler fra hagen. Og her er lille Sofie med gjestene. Men man kan jo nesten ikke forestille seg en torsdag uten salg av egg. Eller kanskje det er hønen som er til salgs. Men hva er det som skjer her? Det er jo Søren med et brev i hånden. Men hvorfor er det så mange samlet for å se på Søren? Jo, det skjer noe nytt i målboendes by. Noe helt nytt. Det er satt opp en postkasse midt på torget like ved det store treet. Men er noe det så spesielt? Ja, det er det. For ingen av målboende har sett noe slikt før, og målboende er jo litt nervøse når det skjer noe nytt. Søren, som ble regnet for en av de mer modige og kloke, mente nok han forsto hvordan man skulle bruke en slik kasse. Så han nærmet seg langsomt postkassen med brevet i hånden. Nå var det slik i gamle dager at man ikke alltid hadde frimerke på brevene. Man kunne bare betale til postbudet når han fikk brevet, og slik hadde målboende gjort før postkassen kom. Da Søren hadde lagt brevet i postkassen, la han også en riksdaler i kassen. «Kan jeg få 2 skilling tilbake?» sa Søren inn i postkassen. «Hvorfor står han og snakker inn i den kassen? Det er da ikke noen inn i den!» «Du Søren, hva står du og venter på?» «Jeg venter på å få penger tilbake. De har sikkert gått for å veksle inn min riksdaler.» «Det er nå det jeg alltid har sagt. La oss gjøre som vi pleier, i stedet for alt dette nymotens tullet. Det var aldri problemet med Jens post. Han hadde alltid vekslepenger med. Nå gidder jeg ikke stå her og vente lenger. Det er det jeg alltid har sagt. Man kan ikke stole på det som kommer fra hovedstaden. Hvorfor er han så sur? Han kan da bare lese det som står på postkassen. Ja, det er klart. Det skal jo alltid være frimerke på et brev før man legger det i kassen. Ja, og så står det jo på postkassen at den først blir tømt i morgen når Jens post kommer.